er det egentlig som gjør rypejakta så spesiell? Er det naturopplevelsene? Er det kameratskapet? Er det å høste av naturens ressurser? Eller er det selve rypa? Gutta, jegerkameratene, bruker hvert år mye tid på rypejakta. Og jakta starter på mange måter lenge før 10. september. Når den vakre vinterjakta er ferdig, starter forberedelsene til en ny sesong. I denne episoden blir vi med Kristoffer og Ola på ulike rypejakta utover høsten. Hei, og hjertelig velkommen til denne episoden med jegerkameratene. Vi har kommet oss til Snåsa, fått satt opp lavvoen og er klar for en liten tur på rypefjellet. Ja, det blir en liten ettermiddagstur nå, men forhåpningene er stor. Tror det er bra med fugl i området. Og skyteformen er god. Så må du tippe at kvota på 5 er fullt inn en time opp av det lyet her, ja. Tror du det? Ja. Ja, du tror det. Ja, jeg tror det. Jeg er klar i natt. De ligger sikkert midt utpå. Der står jeg, ja. Vi må komme over den kanten fort. Fikse! Hvor står Raja? Følg med, det er sikkert flere, Petter, for jeg tror ikke det er hun stod på. Måne av oss snart ikke med flere skudd. Og krigen her, Kristoffer? Ja, det har vært helt sjukt, dere. Nå er vi på 6'er, men... Nytt død. Maken til dårlig første skudd, har ikke vært borti, tror jeg. Nå får jeg hente her, da. Ja, her fort. Hvor lander han? Thank you.
ligger, tror jeg. Ja, den ligger bakom der. Det var en kjempestand, kjempesituasjon. Trykker som faen gjør den. Så det er artig. Høsten ruller videre, og september blir til oktober. Og Ola reiser nok en gang tilbake til vakre Snåsa. Denne gangen i starten av oktober. En god jakthund må fôres for hånd hvis den skal spise. En vis mann som sa til meg. Da blir jeg 10 år etter da fôret jeg litt tørrfôr for hånd. Ikke sant, kjente jeg? Ja. Snart spiste en kopp du nå. Thank you.
der skal vi... Der bor vi. Skal vi rundt på fjellet her og se om vi kan gjøre ut. Begynner å se bra ut, bua nå, Tobbe. Begynner å se bra ut, ennå, ja. Ja, går an å etterlata til noen andre nå. Ja, brukt en time eller to nå på å vaske og rydde. Så at den er klar til neste besøkende. Vanskelig å knytte skoene, denne. Ja. Ja. Her er en som venter spent på å få komme i gang med siste slippet for i dag. På denne turen. Takk Snåsa Fjellstyret for en veldig fin bu her. Flott beliggenhet. Midt i både rype og skogsfuglene. Senta fornøyd. Da er vi klar for hjemturen. Nå skal vi gå fra Kvernsjøhytta. Skal gå oppover på Snåsa-sida på fjellkantene, tilbake på rype- og orrfugl-terreng. Hun var veldig ivrig i hvert fall, Senta. Så skal vi tilbake til Heia. Cirka 7 kilometer å gå i rett linje, så vi bruker nok. Det skal være klokka 9 nå, så vi skal være ned til 3 av planen, altså. Og vi prøver å skjøte opp, ta igjen den dårlige skjøtingen vi hadde tidligere på turen her. Kjempefin hytte med midt i smørøyet av skogsfugl og rypeterreng, så det har vært en kjempefin tur. Så håper vi avslutter på godkjent vis. Ikke mer enn, jeg kødde ikke 30 meter fra vi skulle ut den andre. Sitte en stegge, egentlig stegge. Senta står perfekt midt imot oss. Spiker han på kanskje, han lå 5 meter foran han. Steggen går opp midt imellom av Tobias, venter ut den litt. Første skuddet er rett ned. Ganske synkront igjen. Troffet på alle situasjonene i dag, og i går gikk vi bare og bomma. Stor, fin voksenfugler dere. Skjøtt litt kull egentlig, det er jo et lite minus. Da har vi kommet til denne turens endestasjon. Heia, eller Snåsaheia som det også heter. Hadde en kjempefin tur. Vi har gått 7 kilometer inn til hytte som heter Kvernsjøhytta. Da har vi logget i 2 netter, jakta rundt den hytta her. Skjøtt egentlig greit med fugler, men skutt og veldig dårlig i går. I dag gikk vi og jakta oss tilbake opp på Snåsa-sida. Skjøtt greit med fugler, men de har trøkt veldig mye. De har lugget mye enkeltfugler. Senta har vært kjempeflink og funnet dem. Og vi har skuttet bra. Så vi har skuttet oss. Tobbe har skuttet 3 ryper. Jeg har skuttet 4 på tur hjem. Og vi har kvotet på 5, så det var helt suverent det. Så til sammen har vi skuttet 10 ryper nå på 3 dagers jakt. Så det må vi si oss fornøyd med. Oktober går, og vinteren begynner å melde sin ankomst i fjellet.
Snøen begynner å legge seg, og rypa har for lengst begynt å forberede seg på den lange vinteren. Kristoffer og Ola prøver en siste tur på rypa, før sko blir byttet av med ski, og vinterjakta tar fokus. Fikk vi omsider, lurte dem. Jeg har faktisk vært langt opp og ligge her, og litt sånn småstå hele tiden, og så ser jeg at at flytta får en litt øye tone, at det blir litt mer trykk over standen, og så går opp, og da går det ut et 5-6 fugler eller noe sånt. Så får jeg tak på den bakerste, og så prøver jeg på den framme der, ja, men det var topp for den her. Det var faen meg så tussig å gå inn her i djupsnøen her, og så må å spise snø med kopp her for å berge over. Akvit og fin rype. Ja, veldig fin rype. Martin har det gått. De trykker litt gårda nå. Det har vært mye fugler som har gått ut tidlig for oss. Jeg har egentlig hatt veldig mye fine situasjoner for hun, men de har gått ut alt for tidligere. Det har vært helt umulig å ha med å gjøre. Nå har vi voksen fin rype. Det er varmt, Kristoffer. Åh, det er så godt og varmt. Åh, jeg er litt kald, jo, tror jeg. Det er bedre hustre i dag, ja. Rypejakt i slutten på oktober i fire fine minusgrader. Akkurat innenfor det. Ja, det er egentlig veldig fint. Men det er kaldt.